Det verste jeg vet er å tape på håndballbanen. Det er fort å gå i kjelleren, og du trenger et lag rundt deg som støtter deg og løfter deg opp igjen. Å tape en håndballkamp er kjipt, men det er ingenting mot det å miste et barn. Da kjemper du mot krefter du ikke rår med. Familier som står i en slik kamp trenger forsterkninger fra sidelinjen. Foreningen for barnepalliasjon er medspilleren som forsterker laget. De skaper lys i mørket og viser en vei gjennom sorgen for familier med alvorlig syke og døende barn. Det handler om å ha et lag rundt seg når det røyner på. Og det laget vil jeg støtte. Det finnes ikke noe viktigere i livet enn å ta vare på sine nærmeste. Derfor er jeg ambassadør for Foreningen for barnepalliasjon.